Hei. Hei. Du må stå opp, vet du. Ja. I dag er den store dagen. Til og med Iris har vært våken lenge. Hallo. Hei. Hvor mye skylder jeg da? Nei, den er bare sånn som har 2 år. Du, slett deg, hvor mye skylder jeg da? Hoi! Hei! Hallo! Det er Kim. Ja. Se da. Oi! Dritfri da. Kjempefisk. Nei, jeg får vel et stykke. Gjør det. Har dere vært her før? Da har dere vært her før. Ok. Har dere vært her før? Nei. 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 Den er fet, da. Ja, den. Prøv om maten er like bra, da. Ja, i kveld så blir den i hvert fall det. Ja, er ikke det kult? Og se her, da. Men ok, vi har litt dårlig tid, egentlig, for det kommer en båt fra Brabyen som går 17:30. Og den har ordfører og masse sånne viktige neisaker. Ja, men uansett, så det beste er at du hjelper meg på kjøkkenet, eller at jeg hjelper deg, da. Og at Kaja, du har koll på lammet og på bandet, ikke sant? Ja, ja, ja. Du assisterer Kim, så blir vi mest effektive. Ok, sånn, ja. Ikke sant? Ja. Ok. Marit, er det derfor du har invitert oss? Det er ikke derfor, liksom, men dere visste at du skulle ha fest. Jeg regnet med at dere skjønte at... Jo. Ok. Men det er greit. Ja. Okay. Jeg er med. Ja. Men jeg skal røyke før jeg gjør noe som helst. Ja. Ok. Se seg på. Ja, da... Har du ikke nevnt at du skal... Jo, jeg trodde de skjønte det. Har du vært her? Det er ikke akkurat stilig der nede. Jeg synes det er fint, da. Jeg skjønner ikke at de ikke vil ha det litt mer koselig. Men gardiner og sånne ting, det er jo så nakent. Å, den er så fin. Ja. En sånn butikk som har alt, liksom. Bare si fra om det er noe. Ja, ja. Fantastisk. Nei, se. Nei. Det er 3 forskjellige skjell fra fjæra her. Det er kamskjell og blåskjell og et te, men det er ikke så viktig. Så vi skal absolutt hamstre noen suvenirer før vi drar, men... Det skal vi. Nå blir det bare en 20-pakning med Malbrød Light. Ta med til meg, ja. 2, da. 134, da. Takk, takk. Herregud, så
Så du de kjolene der? Jeg liker sånne klær. Det sier du bare for å irritere meg. Nei, du har jo en fantastisk kropp, men du bare viser det aldri. Hæ? Du kan ikke være så negativ. Jeg er ikke negativ. Finn ut hva du er, da. Så rapporterer du tilbake til meg ved senere anledning. Syns du er negativ? Han har jo et poeng. Du, vi rekker akkurat båten. Båten? Kom igjen. Dagboka mi, jo! Få den, Robin! Du, Iris. Jeg håper du dør! Iris! Du, slipp! Sånn sier du ikke, Iris. Du, vær så snill, skjerp deg. Du vet hvor viktig denne dagen er for meg. Ok, si unnskyld til hverandre nå. Unnskyld, Iris. Iris. Det er voksent av deg, Iris. Skikkelig voksent. Nei, jeg får prøve. Ja, så har du ikke til. Repetía un muchacho que vivía en la ciudad que presumía en su forma al bailar. Men tør du også gi de skjellene til på butikken, da, så hun kan melde en fyrstefisker? Jeg får de der skjellene gratis, vet du, av Roland. Så er det Roland? Ja, han er fisker. Å, han fisker? Å, tror du liker han litt, da? Nei. Men du, hallo, jeg kan ikke gjøre noe sånt, da. Jeg er jo liksom... Ja, du, hvordan går det egentlig? Sover du samme seng, eller? Nei, du, vi gjør jo ikke det, da. Men vet dere hva det er? Han fridde, vet du. Kim? Ja. På ordentlig? Ja. Stakkars Kim. Stakkars Kim. Det var så jævlig. Er det ingen som vet det? Hva da? Nei, at dere ljuger. Oh, ja. Nei, nei, nei. Du, vet du hva? Det er det ingen som skal vite heller. Uansett hvor fulle dere blir i kveld, så er det bare... Selvfølgelig ikke. Selvfølgelig. Ja, ikke sant? Iris! Hallo! Og hun stråler. Hei. Hei. Vi har tilbud på kylling i dag, Britt. Ja vel. Så jeg skaffer ingefær. Så jeg kan lage en thailandsk som du liker så godt. Nei, takk. Jeg skal skille meg fra Oliv. Vi har snakket om det. Det er slutt. Det var trist å høre. Ta deg bak. Rumpa. Ta deg mot bak. Det er litt noen dyr. Sånn. Tror du ikke det blir fint da? Jo. Og så er det bo her ute, Kim. Jeg mener, det er litt sånn naturstridig at du bor her, er det ikke det? Det er helt kult. Det er helt greit. Det er veldig fint her da. Ja. Er du ikke enig? Jo, det er det. Hvor er de nå? Hvordan er det å være gift, da? Ja, ja. Det er jo trygt og flott og det er alt, ikke sant? Det er liksom, ja, det er fint. Du må ikke finne deg for mye, da. Nei, nei. Jeg gjør ikke det. Nei.
Har du sett moppen min, eller? Vi blir vann. Vi tar en tur på moppa. Ok. Han går som en kule. Vil du prøve den? Ja, ja. Har du pusset den opp selv? Jeg skal tippe på det. Ja. Stille pent med sneglene til Edith, ser jeg. Kanskje du skal prøve med øl? Eller bananskall skal også hjelpe, eller? For da snubler de også, og dette er på snøra. Du, Blitt. Jeg lurte på om jeg kunne få den store gleden av å følge opp på festen i kveld. Hvem da? Jeg. Følger deg. Jeg bor der. Ja. Festen er der. Ja. Jeg har tenkt på å flytte. Hæ? Det er bare tull å tro at den er fremtiden her. Flytte? Folk dør jo bare her. Ja, folk dør jo andre plasser også. Ja, men du kan jo ikke bare flytte. Jeg vil ha deg. Jeg mener, jeg vil ha deg her. Ja, men du kan jo ikke bare... Hva med oss? Ja, hva med oss? Den her likte jeg. Trøste meg, Caroline. Du ser ut som en tørr gammel politiker. Du er 27 år, ikke 72. Jeg synes de var fine. Denne da? Seriøst, Vivian. Aldri i verden. Vær så god. Ah! Så bra! Jeg sjekker det lammet. Ja. Se her. Du må ha en sånn, vet du. Sånn. Jeg kommer jo for å si at da drar jeg bare. Ja. Så søt. Du ender meg, eller? Nei. Nei. Vi snakkes! Ikke til meg! Nei! Stop. Dødsgod. Ja? Ja. Bra. Hvordan går det med deg egentlig? Med meg egentlig? Ja, er det noe på gang liksom? Noen guttegreier eller? Jeg har det veldig bra. Ja. Men det er ikke noe sånn, det er ikke noe på gang liksom sånn det. Men det er ikke greia heller nå, eller sånn. Nei. Så jeg har det bra. Nei! Hei! Går det bra? Ja. Du har pyntet deg, ser jeg. Jeg skal ikke på festen. Ja vel. Festen er bare for voksne, skjønner du. Var voksen i dag, da? Skal du kle deg opp, kanskje? Har du noe kult? Ikke til å opp meg på festen. Hvor er rommet til mamma, da? Jeg står stille! Yeah! Yeah. Oi, oi, oi! Se på den da. Hvor er rype? Er det noen som setter der hvite blomstene som vi skal bruke på den? Akkurat, se her, ja. Jaha. Hva har skjedd med deg da?
Er den fin? Han har fått på seg den kjolen. Ja, ja, ja. Men du har ikke tenkt å gå sånn på festen. Jeg håper ikke det. Du ser jo ut som... Hei, hva da? Du, drikker du vin? Nei, jeg drikker ikke. Hva er det jeg ser ut som? Hvem har gitt deg lov til å drikke vin? Jeg drikker ikke. Hva er det jeg ser ut som? Hva er det jeg ser ut som? Du, er du full eller? Gi meg det glasset da. Ser du sånn ut? Gi meg et glass da, Iris! Ah! Vet du hva, nå er jeg så jævlig drittlei av noen... Vet du hva, du vet hvor viktig denne dagen er for meg. Du husker hva vi snakket om i sted? Hvor skal du igjen? Bort. Jaha. Kan vi snakke om det? Nei. Nei. Hva er det å snakke om da? Hvorfor du har det hele tiden? Du. Lille venn. Kommer til å gå like dårlig med meg som med deg. Nei, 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 nei. Du, det går jo ikke dårlig med meg. Det går jo faktisk kjempefint for meg nå. Sånn. Sprit? Ja. Sulten, eller? Ok, nå begynner det, vet du. Ja, det går bra der. Gjør det. Jeg stikker opp, og da stikker jeg opp til tannet. Ja, okay. Fint. Vi skal snart gå inn og spise, og det blir sikkert ganske ålreit, for nå blåser det jo litt her. Men først vil jeg bare veldig, veldig fort få lov til å takke alle som har hjulpet oss å gjøre dette mulig. Ordfører Margit Trellnes og rådmann Leif Grøndal. Hjertelig, hjertelig takk. Selvfølgelig, spesielt er jeg nødt til å nevne Brynjar.
Ja, som har gitt oss dette huset her, som da, og muligheten til å gjøre drømmen vår virkelig. Og til slutt så må vi bare utbringe en skål for at alle er her. Skål! Faen ta bror din. Det var noe litt greier med han, Roland. Nå må du slutte å være så negativ. Dette er faen meg helt tragisk. Nå når jeg først har pyntet meg, så rekker vi ikke båten. Å, herregud, så tragisk jeg er. Skandale. Jeg beklager virkelig. All maten er ødelagt, ikke sant? Du, Marit, vet du hva? Nå tar vi det helt med ro. Og så tar vi oss og kjører på med mye mer vin. Ja. Ok? Ja. Takk skal du ha. Det her er jo helt krise. Neida, ikke tenkje mer på det. Det var jo et uvel. Ja, men... Da er festen i gang igjen. Sett i gang og ut på gulvet her nå. Da skal de spille en låt som heter Ingen er så lykkelig, nei, vakker som du. Yes! Ingen er så nydelig som du. Ingen er så vakker. Når du viser hvem du er. Skal du feil? Helst. Døs litt. Ingen er så nydelig som du. Du spiller på fine strenger og finner de varme ord. Deler alle tankene meg. Du lar meg få følende varme. Ja, denne var et tak i seg, kjæringa. Fikk en unge med håndtak på ryggen. Neida. Okay. Men vi... jeg har veldig lyst til å si et par ord. Jeg ville veldig gjerne at Marit, min kone, kan du komme opp på Marit opp på scenen her? Det har vært veldig hyggelig. Marit, altså. Jeg har veldig lyst til å bare si et par ord til deg. Jeg er jo veldig, sånn stolt av deg. Du er en fantastisk person. Du er et fantastisk menneske. Og den her er til deg, da. Sånn. Sitter den da? Marit. Ja.
Brynjar? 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 Herregud! Du er jo iskald! Ja, det blir litt kjølig. Jeg tror jeg sovner, altså. Hvor kom du til? Jeg tenkte det, men jeg trodde du ikke ville det, så... Så lar du deg her? Jeg ville være i fred. Hva er det for noe mer, Brynjar? Jeg vet ikke. Det ble jo rent. Skjønner du ikke det? Kan ikke vi bare gifte oss? Hæ? Kan ikke vi bare gifte oss? Ikke dra. Ta skuffen. Åpne skuffen. Ja, kom. Ja. Jeg har kjøpt ringen. Jeg trengte en pause også. Og min skyld med det der glasset. Jeg ødela alt. Eller jeg mente det ikke da, og så kom mamma inn og så visste jeg ikke. Tror du jeg er ond? Nei. Kanskje sånn midt på treet, som meg. Og jeg holder på hemmeligheten. Nå var det første gang du kyssa. Fem år. Med søstra mi. Ja, ordentlig. Kanskje 12. Nettopp jeg er 14. Derfor sitter jeg her og depper. Ja, da har du gjort det. Tilbake til festen, hæ? Ser det bra ut? Fantastisk! Du også. Mange tårer, tunge stunder. Jeg er redd for at det blir. Fått en liten oppfordring her på å ta imot en lokal stjerne fra Ylvingen, nemlig Caroline Ylvingen! Ja. Det handler om å leve. Nei, jeg bare kødda! down the street.
flott krans. Jeg er en fergemann, men du skal vite en ting, du. Ja, hva da? Jeg gjennomskuer folk. Bak med overlegenheten din og fasaden din, så er du et veldig ulykkelig menneske. Til slutt da, gjorde du det? Jo, jeg synes det var en suksess. Ja, det var. Men du, Kim. Hva var det du drev med egentlig? I sted? Ja, på scenen? Ja. Jo, nei, da var jeg den perfekte ekte mann. Du, selv om vi later som vi er gift og sånn, så kan vi ikke kysse sånn, vet du. Nei. Skal du lage en drink til Marit? Nei, jeg må gå og legge meg. Jeg er bare dødstrøtt. Du må lage egg og bacon i morgen, da. Ja. Greit. Kan du ikke bare bli med Roy hjemme og ta en siste drink der? Jo, det. Kan du vel? Har du litt mer? Ja, ja. Skal du ha sukker? Nei, takk. Takk. Skal du ha kaffe, altså? Ja. Kom inn! Jeg tenkte bare jeg skulle si takk for i går. Jeg var... Og så koselig. Ja, takk selv. Det var jo kjempekoselig. Men Brynjar, hvor ble det av deg, da? Beklager, det ble en misforståelse. Jeg forsov meg. Satan. Hva er det? Kim og Anette, faktisk. Hva skjer? Hva skjer? Ja. Og hva så, skal jeg til å si? Hva så? Ikke gjenta alt jeg sier, det er utrolig utrende.
Altså, Marit, jeg har ikke hatt meg på over et halvt år. Altså, med deg, da. Vi kommer til å se deg. Gift. Nei, jeg vet det, Annette, men de folka som bor her, de tror at vi er en familie. Det er derfor vi er her. Ja. Men streifer du deg det hele tatt, hvordan Kim har det? Det er liksom, det er helt utrolig siden jeg kom hit, og alt dreier seg om deg. Alt! Vet du hva, han er et voksent menneske, han visste hva han ble med på. Ja. Men du undret deg faen ikke et knull engang? Hva er det for noe, liksom? Hva er greia? Er det sånn at du skal ikke ha han, men da skal ingen andre ha han heller? Fordi det du trenger han til barnevakt eller fikse handyman-greier. Det er utrolig egoistisk. Du skjønner det, at folk synes du er utrolig egoistisk. Er du sjalu? Er det det? Sjalu på at jeg har klart å få meg et liv her, og at jeg har en venn som gidder å stille opp for meg, for du har jo... Du slipper jo ingen inn på deg. Du har jo ingen. Nei, det ble feil. Unnskyld. Det... Ja. Faen, altså. Unnskyld. Jeg prøvde. Ingen skal si at jeg ikke prøvde. Jeg fikk åpne skjorta, vet du, og så sa det... Angstopp. Ja, men hør nå her. Vi kom inn og tok dem rett på fersken. Ja, så de ja, lå der. Nei, men altså, vi har et kjempeproblem. Ja, men altså, poenget nå må jo være å støtte henne sånn at hun blir her. Hei, hei. Hei, Mari. Kaffe? Nei, takk. Hvordan går det med deg? Jo da, det går... Du, nå må du huske på deg at du må spørre oss om hjelp hvis du trenger deg til pensjonat eller til andre ting. For det er at vi vil gjerne stille opp for deg, alle sammen. Veldig, veldig snilt av dere. Jeg har tenkt hele tiden at jeg ikke helt kunne stole på den typen din, så... Det er noe jeg må fortelle dere om Kim og meg. Kim er min beste venn. Han... har alltid stilt opp for meg og barna. Han er det snilleste menneske jeg kjenner. Han er alt for meg, bortsett fra en ting. Han er ikke mannen min. Vi har aldri vært gift. Vi har aldri vært kjærester engang. Hva er det du sier nå? Er dere ikke gift? Nei. Jeg tenkte at jeg trengte en mann for å være med i det der prosjektet deres om å få lov å bo her. Og da fikk jeg med meg Kim, og så lot vi som vi var en kjernefamilie. Og så... Ja, men i hvert fall, det er meg dere skal være sinte på, ikke Kim, for han har ikke gjort noe galt. Ja, så dere har løgget om det her for oss hele tiden, men tror dere har vært her? Ja. Er det noe annet du vil fortelle? Er det noe mer dere har prøvd å lure oss på? Da? Nei, det er ikke noe mer å fortelle nå. Det var et jævla dustete prosjekt. Unnskyld. Det er frokost hvis du har sult. Ja, men så vet dere det i hvert fall. Så da får det vel egentlig bare bli opp til dere om dere vil ha oss her eller ei. Utrolig fint det. Trives bare bedre og bedre. Det kan være god her til og med. Ja, så kan vi jo ha flere fester.
Ja, så kan du lage sausen, da. Hei. Jeg synes at det er absolutt utilgivelig, det som dere har gjort. Dere har bløffet meg trille rundt. Dere har bløffet oss. Men når dere nå har valgt å komme hit, og satt seg her, så får dere vel vi også leve i lag med dere og holde ut så godt vi kan. Ja, hvis dere vil være her. Det vil vi veldig, veldig, veldig gjerne. Vil dere ha noe, kaffe eller noe? Ja. Sett dere ned, da, hvertfall. Iris, hjelper du meg med kaffe? Ja, vi er stående. Takk skal du ha.